Hei, jeg heter Kjersti. Jeg jobber i Nille, og det er jeg sykt stolt av. Og hvorfor er jeg det? Jo, fordi Nille, det er en av de gode gründerbedriftene som ble startet for over 42 år siden i Norge. Har du tenkt på det noen gang, at de gode, store norske kjedene faktisk egentlig er gründerbedrifter, startet av en familie en eller annen gang, som ble bygget opp step by step, reinvestert, laget konsepter, laget strukturer, åpnet butikker, tok det, brukte år, og så kom det noen og sa at vi vil gjerne kjøpe dere. Dere har vært masse penger. Og så ble fristelsen for stor, og så solgte de. Og hva skjer når et konsept får en ny eier, får en ny struktur å forholde seg til, hvor ikke hovedsaken er dedikasjonen og motivasjonen for å jobbe i selskapet, men å tjene penger? Og det er den største ledestjernen du har i selskapet, det er å tjene og generere penger som skal tas ut av selskapet og ikke reinvesteres. Hva tror du skjer med deg som medarbeider da, når du føler at alt du sitter og gjør, det blir liksom ikke verdsatt fordi det er kreativt eller bringer selskapet videre, men fordi det skal gjøre noen andre kanskje litt rikere enn det de er? Det som ofte skjer da, er at strategien blir endret. Den blir i hvert fall forandret, og hvis den blir endret nok, så betyr det at selskapet endrer kurs, og ingen vet egentlig hvor den kursen og den veien går. Og det var egentlig det som skjedde med Nille, og som har skjedd med veldig mange andre retail-selskaper, spesielt i Norge, og det er retail jeg driver med, så det er det jeg skal forholde meg til. Men det som skjedde med Nille var jo at det meste gikk åt skogen. For tenk deg at du kommer på jobben, og så på evig inngangen så henger en kjempesvær TV-skjerm, og hver dag så står budsjettet for omsetningen. I retail så er vi sykt opptatt av topplinje og omsetning. Hvis ikke den er på plass, så faller alt det andre sammen. Da er det ingenting som hjelper hva du gjør hvis ikke du klarer å jobbe med topplinja di. Så hver morgen så kommer du på jobben, og så står det der hva budsjettet for dagen er. Og det som er det beste for oss retailere da, er jo at den streken som er omsetning time for time, og den følger vi med på. Jeg har en sånn app på telefonen min, så jeg følger omsetningen time for time. Jeg kan gå inn på hver butikk og følge omsetningen. Der viser den grafen hver dag at omsetningen aldri når budsjettet. Tvert imot så begynner den å gå feil vei hele tiden. Og hva tror du ledelsen gjør da etter hvert? Er det liksom å samle troppene og si, nå må vi virkelig forankre dette her, nå må vi virkelig jobbe med det? Nei, vet du hva de gjorde i Nille da? Da skrudde de av skjermen. For da ble jo problemet borte. Og hva skjer når du som medarbeider da ikke får noen informasjon lenger om hva som egentlig skjer? Når CFO-en forteller at, nei, dette går kjempefint, bare slapp helt av. Når markedsjefen sier at ja, det funker, alle kampanjene våre går superbra. Og så til slutt så begynner det liksom sånn at ingenting blir investert i lenger, alt blir skjøvet på, og du får informasjonsmøtene som du hadde kanskje en gang i måneden, de blir borte. Så begynner kollegaene dine kanskje å lure på om de skal finne på noe annet, for de er litt usikre på hvordan dette egentlig går, men det er ingen som vet noe egentlig. Og til slutt så blir det innkalt et allmøte, og så forteller man at ja, nå har vi fått nye eiere. De heter DNB. Det høres, vet du hva, hvis dere får en bank som eier dere, da er det i deep shit. Det er ikke bra. Det er ikke bra. Og så sier CFO-en at nå har banken overtatt oss, kjære deres, nå er alt i orden. Det er jo ikke sånn at banker trykker penger, det vet dere jo, DNB la jo frem resultatene sine i går. De trykker ikke penger, de genererer gode resultater, og det er ikke fordi de taper penger. Jeg fikk en telefon i mai i 2018 fra DNB. Jeg har jobbet i DNB i mange år før, og så jobbet jeg i KID og snudde det, og så fikk jeg en telefon fra DNB som lurte på om jeg hadde lyst til å gjøre noe annet, og det hadde jeg alldeles ikke. Spesielt ikke Nille. Det var det siste i verden jeg kunne tenke meg. Jeg bor i Ytre Enebakk på en bondegård, og vi har en lokalbutikk i Ytre, som Nillebutikk. Så da gikk jeg ned i Nillebutikken vår, og der hadde jeg ikke vært på 10 år, og det var det første jeg begynte å tenke på. Hvorfor har ikke jeg vært på Nille på 10 år? Jo, fordi det er ingenting som trakk meg inn der. Det var ingenting jeg kunne tenke meg å kjøpe i den butikken, og så gikk jeg i Nillebutikken, og så sto jeg der, og så jeg meg rundt, og så tenkte jeg, herregud, så jævlig det var her. Det er det verste jeg noen gang har sett.
Og det var ikke en ting jeg kunne tenke meg å kjøpe der. Og det var ikke det dere, at ikke det var noe fint der, men du fikk det ikke frem. Alt det var som boden min hjemme. Det ene slo det andre ihjel, og det var stablet oppover hverandre. Og det var masse fine varer egentlig. Men de fikk ikke satt det frem. Og når det veldig rotete, sånn som hvis du har for mye ting hjemme, eller det flyter rundt hjemme, gidder du å tørke støv da? Nei, du gjør jo ikke det, for du må jo flytte på alt. Og hvordan blir det da? Da blir det ganske støvet. Er det noen som har lyst til å kjøpe støvete ting og tro å betale penger for det? Nei, du har ikke det. Så det ble en sånn veldig, veldig ond sirkel. Og hvordan tror dere motivasjonen var ute i butikkleddet, når ingen har tid til å bry seg med dem, ingen har tid til å følge dem opp? Hvorfor skal jeg som butikkleder jobbe ekstra fordi hun som skulle komme ut og avløse meg, hun ble syk? Når ingen bryr seg om jeg legger inn ekstra time gratis, fordi jeg har i utgangspunktet fastlønn, og så har jeg kanskje en bonusordning, men den kan du jo bare drømme om å se noe til, fordi selskapet går så dårlig. Tror dere at det blir noe god motivasjon og god innsatsvilje inn i selskapet ut av det? Gjør jo ikke det. Så det var et selskap som var kjørt veldig langt ned. Det var eid av et equity-selskap. Det var en høy toppgjeld på toppen av Nille, som ikke var brukt til å investere i selskapet, men som var gått ut til de forrige eierne som solgte. Og den ryggsekken av gjeld, den skulle betjenes av et selskap som gikk dårligere og dårligere. Når det ikke fungerte, du vet, hvis ikke du kan betale avdrag på lånet ditt, så synes ikke banken det er så veldig kult. Men det er greit. Men når du ikke kan betale renter, da har du et problem. Og det var det som skjedde her. Og da gikk DNB inn og så sa de, dette selskapet her, det har jo egentlig alltid tjent gode penger. Nille har alltid tjent gode penger. Når det ble ordentlig drevet, når man brydde seg om menneskene som jobbet i det, når man tok på alvor å utvikle og ha innovasjon i selskapet, og ikke minst når man også så hva man kunne generere sammen. Så det var det ene som banken DNB så. Her må det være muligheter til å kunne ta tilbake den posisjonen man hadde. Det andre var, det var 400 Nille-butikker i Norge. Selv om Norge langt dere, så det ganske mange butikker. Og de 100 siste av de ble åpnet i 2015, for da var det et annet equity-selskap som solgte det til de som eide det når det gikk dårlig. Og hvis du har 300 butikker som går bra, som ligger rundt omkring på de stedene du har funnet ut i, at det de beste stedene i Norge har butikker på, og så åpner du 100 til, tror dere at de blir like bra? Tror du de ligger i konkurranse med hverandre? I Fredrikstad var det 7 butikker, du kunne stå og ta på 2 av dem sånn. Altså, det en grense for, selv om jeg synes Nille har veldig mye fint, dere, jeg håper dere må gå inn på Nille og se, altså, det kjempe mye fint, men selv om vi har veldig mye fint, så det en grense for hvor tett du kan ligge i et land med 5,5 millioner innbyggere. Så det var liksom også en sånn kostnadsdriver, og så det vanskelig å få bemannet opp når du har så mange butikker tett. Men det banken så var at disse 400 butikkene, kanskje ikke vi skulle ha alle sammen videre, men i disse 400 butikkene så jobber det altså over 2000 personer som har sitt daglige virke. Veldig mange deltid, veldig mange kvinner, og veldig mange steder ligger det butikker hvor ingen andre idioter hadde tenkt at de skulle åpne en butikk. Og hvis Nille da hadde stengt ned, så hadde jo for det første banken tapt 1,4 milliarder kroner, og selv for DNB så det litt penger. Men for andre, hvis de hadde lagt ned, så hadde ikke noen andre kommet inn og åpnet butikker. Og vi snakker om nærsentre, nærmiljøer, steder hvor det viktig for Norge, demografisk sett, å holde liv i å ha noen arbeidsplasser. Så det var mange hensyn å ta. Og jeg har jobbet i DNB. Jeg følte en veldig sånn lojalitet når banken ringte til at de ga meg muligheten i KID. Da tenker jeg at jeg skylder liksom å kanskje, jeg hadde kanskje gjort det som var jobben min i KID. Kanskje jeg skal ta denne utfordringen da. Og jeg må jo si at det var jo mye, mye verre og mye tøffere enn det jeg noensinne hadde drømt om. Og det handler ikke om at ikke de menneskene som i Nille og jobber i Nille hadde lyst til, eller var med på reisen, eller var med på ferden, eller så muligheten. Men det var så utrolig mye som var dårlig styrt, og selskapet var det jeg kaller
skikkelig underinvestert. Altså, de hadde ikke investert en krone I oppgradering av butikker, eller IT-systemer, eller ERP-systemer. Det var ingenting som fungerte. Det var sånn at hvis en kasse gikk ned I en butikk, så var den så gammel at vi fikk den ikke opp igjen. Så det var sånn, for Guds skyld, ikke skru av strømmen, når du, eller slå av kassa når du går igjen, for vi får den ikke på igjen I morgen, ikke sant? Du må la den stå på. Og det ganske krevende når du liksom avhengig av slag på kassa for å tjene penger. Så vi hadde en del sånne akutte problemstillinger som gjorde at vi bare måtte ta tak I ting med en gang. Men det som var aller verst I Nille, det var ledelsen. Og det som var den største utfordringen I Nille, det det jeg kaller lederforakt. Fordi hvis du har blitt fortalt gjentatte ganger fra de som lederen I selskapet, ting som ikke stemmer, hvorfor skal du tro på det da? Hvorfor I all verden skal du tenke at dette her, nå stemmer det, vet du. Det de sier nå, det riktig. Og så gjør de ikke det gang på gang. Og når du da kommer inn som ny, og så husker første allmøte jeg hadde, og første liksom, vi sendte ut alle butikkene. Nå skal vi gjøre sånn og sånn, og vi skal nå det målet sånn og sånn, og dette kommer vi til å klare sammen. Du kunne jo høre en knapp nå falle, så så du på alle som satt der, så du at de tenkte, yeah right. Særlig. Snakkes. Det her kommer aldri til å skje. Og da skjønner du det at du har ikke 100 dager til å reise rundt og bli kjent med selskapet, eller liksom gå og snakke hyggelig og sånn. Det du skjønner at her må vi sette I gang tiltak med en gang, og de må virke. Du får kun en mulighet, en sjanse til å prøve å komme på din egen banehalvdel og begynne å spille ball med resten av folka I selskapet. Og da kan du si det sånn at hvis ikke du har vært ute en liten vinternatt før, så det litt sånn ødeleggende for nattesøvnen. Men da hjelper det, som jeg sier, det hjelper å være litt enkel oppi her. Og ikke bekymre seg for mye, men ha fokus på mulighetene, og ha fokus på hvor du skal. For hvis du gjør det for komplisert, skjønner du, så går det ikke. Det må være enkle ting. Og så tror jeg også at det sånn, at når ting så dårlig som det var I Nille I 2018, og I begynnelsen av 2019, og innover helt til covid traff oss, det var også veldig fint. Når det så ille, så det mye enklere å fortelle folk at hvis ikke vi går den veien, og lærer oss å spille det piano for eksempel sammen, hvis ikke vi gjør det dere, så det ingen av oss som har jobb. Da går vi kunk. Eller vi egentlig kunk da, men da går vi I hvert fall konkurs, da går vi ordentlig konkurs. Og det å fortelle folk det, å være ærlig på det, det var sånn, nei, det tror vi ikke noe på. Og jeg husker første dagen jeg kom, 1. oktober 2018, så kom jeg inn, og sitter Edel I resepsjonen, så sier hun, åh, der kommer du, og så fint, vi har gledet oss til du kommer. Og så står jeg, så ser jeg på Edel, så tenker jeg, du kommer ikke til å synes, dette her kommer ikke til å bli veldig bra. Du kommer til å bli veldig skuffet. For det første jeg måtte gjøre var å si opp 40% av alle de som jobbet på det de da kalte hovedkontor. Jeg kaller det servicekontor, fordi vi et servicesenter for butikkene våre. Det de som står der ute og møter kundene hver dag, og skal gjøre at du kjempefornøyd når du går ut av Nille-butikken. Og det klart at det kan du heller ikke ta på avbetaling, dere. Du kan ikke liksom si opp to I uka. Du må ta det sånn. Og så må du bli ferdig med det, sånn at de som igjen skjønner at nå er det bare å gønne på, nå det å fokusere på det vi skal gjøre. Og så det noen som sier, det ikke sånn da, at når du sier at veldig mange, så mister de andre motivasjonen. Ja, da må folk lese litt psykologi, for enhver seg selv nærmest, det vet dere vel. Og det sånn at, hun måtte slutte, men ikke jeg. Hoi. Ja, det var trist, men ha det, og så går vi videre. Det litt sånn det Og så det også sånn I et selskap I krise, hvor folk har mistet tilliten både til ledelse og til fremtiden, men har kanskje ikke helt funnet ut eller klart å komme I gang med å søke seg en ny jobb. Så det sånn at du sitter jo ikke og hjelper sidemannen din. Da det mer sånn at du sitter og, jeg ser at hun kommer til å gjøre feil. Da får hun skylda for det, og ikke jeg. Da det hun som liker, ikke meg. Sånn var det. Ikke sant? Og da, det bringer jo ikke selskapet fremover. Det jo ikke med på å løfte oss, det jo ikke med på å ta oss videre. Så det, en av de viktigste tingene, det var å få gjort de der smertefulle rundene. Og det, vi kan godt le av det, at det liksom, men det det å si opp mennesker fryktelig
belastende og ordentlig trist. Men det som enda verre, at hvis du ikke gjør de tiltakene, hvis du ikke setter i gang, da mister alle jobben. Da kommer vi ikke til å klare det. Så av to onder, så det faktisk bedre å ta de samtalene, finne ut hva du må gjøre, og eksekvere og gjøre det med en gang. Det nytter ikke å gjøre sånn som mannen min. Hver gang jeg sier til han, nå må vi snakke sammen, så ser du bare det hvite i øya, så forsvinner han ned på verset sitt, og håper det går over. Det går ikke over. Du må ta tak i det. Han tror jeg blir når han kommer hjem igjen. Det er jo ikke sånn, vet du. Men det å være konfliktsky som leder, uansett om du leder deg selv, altså selvledelse, det er jo også det å ikke være konfliktsky, det er jo å stå og se seg selv i speil og si at i dag har du gjort en jækla skittig jobb, i dag har du vært verdens dårligste kollega, i dag har du faktisk ikke vært på ditt beste. Men det å være konfliktsky som leder og ha personalansvar, om stort eller lite, om du har leder for en eller for 100, du må være ærlig, og du må ta tak i ting. Og det var helt fraværende i Nille som selskap. Og da det ikke rart i at ingen stoler på ting, ingen følger det noen sier, og ingen har tro på fremtiden. Og det å jobbe i et selskap hvor du ikke har tro på fremtiden, er det noe du blir stolt av? Nei, det ikke det, vet du. Ikke sant? Det faktisk noe du bare har lyst til å rømme fra. Og sånn var det i 2018-2019, før vi satte i gang tiltakene. Så det jeg måtte gjøre da, var jo at jeg måtte bytte ut hele ledergruppa. Alle måtte byttes ut, og det var jo ikke fordi det nødvendigvis var dårlige mennesker, eller mennesker som ikke var flinke eller ikke kunnet sakene sine, men de hadde feil ståsted, kanskje litt feil verdisett, og de hadde ikke evnen til å se den riktige veien fremover, eller evnen til å samle seg om et felles mål. Og hvis ikke du kan samle seg, det som å gå på orientering, altså hvis ikke du enig om veien, hvis en går den veien og en går den veien, så kan det hende den i midten har rett, men ingen vet. Og det bare flaks hvis du får det til å treffe på målet. Og flaks, det ikke noe du kan drive butikk på. Det får du ta på Norsk Tipping, liksom. Så tiltakene nå, det var å få tilbake motivasjonen og tiltroen til at hvorfor skal jeg gå på jobb i Nille? Hva kan jeg få til? Og medieoppslagene vi fikk på den tiden, det gjorde heller ikke bedre internt på om folk skulle tenke at dette her er et sted å jobbe. Og det klart at det var veldig krevende for oss å få rekruttert og få inn nye mennesker med riktig kompetanse som hadde tro på at dette lot seg gjøre. Men det da jeg sier, når ingen tror på deg, det må dere ta med dere, når ingen tror på deg, det da du skal vise at dette her skal jeg søren meg få til. Og når ingen tror på at 2000 flinke mennesker klarer å få ting på plass igjen og få ting til å fungere, ja, da skal vi i hvert fall få det til. Det en sånn skikkelig trigger hvis ingen tror på deg. Og så det, hva skal du gjøre? Hva skal du fokusere på når en hel butikkskjede med 400 butikker som ser ut som boden som du ikke har ryddet i på 10 år, hvor skal du begynne? Så tenkte jeg, hva det viktigste i verden i Nille? Hva det viktigste? Hva det vi lever av? Det kundene våre. Så da det sånn at det vi selger, det må være bra. Jeg har aldri skjønt hvorfor ting med litt lav pris, verdi for pengene, skal se ut som noe ræl. Altså, Nille var jo kjent for plast og duppeditter og hu og hei. Og det jo en image vi ikke kan leve med og ikke kan stå for fremover. Så det å begynne å jobbe med sortimentet, det var en av de viktigste tingene vi satte i gang. Og dere klar over det? At i Nille så selger vi kun Nillevarer, med unntak av litt Lego og noen få andre produkter som vi ikke har står for selv. Ellers alt designet av oss. Vi eier varene våre selv. Jeg sykt stolt av det. Vi har noen kreative folk som sitter og lager serviser og design på puter og duker og alt som på fest og feiring, som vi kaller det, altså bursdag og alt du bruker til 17. mai og påske og jul og sånn. Alt det tegner og designer vi selv. Fordi hvis ikke vi har vår egen unike egenart, så blir vi bare en kopi eller en lookalike på alle andre. Og det går ikke. Du vil sikkert finne produkter i Nille i dag som du kan si at ja, men den ser jo akkurat nesten ut som. Men det jo fordi alle lar seg inspirere av alle, ikke sant? Så Nille, vi har vårt eget.
Det som viktig for oss da, at vi har kvalitet, og at vi tar bærekraft på alvor, og at våre produkter noe vi kan stå inne for. Så hvis du går og kjøper for eksempel kubbelys, eller sånne twistlys på Nille, de produsert på Tyrilys ved Krøderen. De norskproduserte, kortreiste, bærekraftige. Vi utvikler våre egne farver, sånn at det matcher med alt det andre vi har av sortiment. Vi selger dyner og puter, det gjorde vi ikke før, det gjør vi nå. De norskproduserte de også, på Moskot Høye, på Brekstad utenfor Trondheim. Jeg sykt opptatt av at vi skal source i Norge og Europa, og mindre i Asia, og frakte varer jorda rundt. Det mener jeg en utrolig viktig del for Nille som egenart, å flytte seg fra å være ræl fra Kina til å stå for noe. Og det ikke gjort i en håndvending, for det vet dere, å bygge nye verdier i en etablert merkevare, det noe av det mest krevende du gjør. Men sortimentet, det helten hos oss. Og så har du butikkene. Hva hjelper det med et fint sortiment hvis butikken ser ut som noe som har ramlet ned fra månen? Det funker jo ikke i det hele tatt. Så vi har investert over 60 millioner i 3 år, 180 millioner, på å oppgradere og løfte butikkene, alt fra butikkinnredning og hvordan butikken ser ut, til butikkdatasystemer. I tillegg så har vi lagt ned 100 butikker, så nå det bare 300 Nille-butikker i Norge, men det 300 fine Nille-butikker, i stedet for 400 rælete Nille-butikker. Og det en vesens forskjell i om du som kunde synes det hyggelig og har lyst til å gå inn i butikken. Det veldig viktig. Og så det kundeopplevelsen. Hvis jeg skal selge deg noe, så må jo jeg synes at dette fint. Jeg må være litt sånn stolt av de varene jeg skal selge. For hvis jeg står og sier at vi har det, så viser det seg sånn ut, og så har vi det. Det står der borte. Det ingen som kjøper det. Det ingen som har fått lyst til å gå inn og få, og ingen som får noen inspirasjon av det. Så det som en sånn spin-off av å utvikle et nytt sortiment, jo nettopp det at jeg som jobber i butikken blir ganske så stolt av å jobbe der. Jeg får en helt annen gutt feeling når de nye varene kommer inn, og i Nille-butikkene så det nesten sånn julaften hver gang det kommer helt nye varer og en ny sesong. Nå har vi jo Halloween. Og så kommer jul, og jula i Norge, den tuller vi ikke med dere. Det ingenting som viktigere i Norge enn jul, det lover jeg dere, og den blir bare viktigere og viktigere, fordi alt annet så trist omkring i verden. Og etter covid, så det der å kunne kose seg litt, og ha det litt hyggelig sammen, og samle venner og familie. Og den drømmen om hvordan juleselskapet skal se ut, spiller ingen rolle hvordan det blir, det drømmen vi skal selge, ikke sant? Så det veldig viktig for oss med kundeopplevelsen, og det at vi har motiverte og flinke medarbeidere. Og så sier ikke jeg at du alltid vil møte en som liksom sier hei. Det kan hende du kommer inn i en Nille-butikk og det står en bak disken med en mobiltelefon og tygge-tygge-gummi og lurer på hva han skal gjøre på lørdag. Men det håper jeg blir mer og mer unntakende. Fordi vi jobber sykt mye med det å ta imot kunden som gjesten i butikk og ta vare på deg sånn at du fornøyd med den festforestillingen du får når du inne i en Nille-butikk. Og hvordan skal vi få til at dette skal leve videre og ikke bli bare en sånn hockeystikk? Jo, det heter kultur. Jeg sykt opptatt av kulturen i selskapene, at vi mennesker står for noe felles. Og da var en av de første tingene jeg gjorde etter at jeg hadde sagt opp alle de menneskene som ikke skulle være der og meisle ut en ny strategi, det var å redefinere Nille-verdiene. Og for den som ikke var for mye på fest i går, veldig oppvakt og med her i dag, så vil dere se at de verdiene nedover danner ordet Nille. Og så sier hun på HR, du kan ikke gjøre det sånn, du kan ikke bare bestemme at verdiene skal danne ordet Nille, vi må jo jobbe ut verdiene. Så sier jeg, det har vi ikke tid til, og ikke har jeg råd til det heller. Vi må bare finne ut, hva skal dette være? Og da gjorde vi det. Og jeg veldig fornøyd med det, fordi nysgjerrig, hun så nysgjerrig. Hva det? Det ikke veldig positivt, dere. Noen som nysgjerrig, men vi har snudd det til noe positivt. Det å være nysgjerrig på hverandre, det å være nysgjerrig på hva kunden ønsker, det å være nysgjerrig på hva som kommer av nye varer inn i butikken, det å være liksom nysgjerrig på hva som skjer på senteret, på kjøpesenteret hvor du butikkleder. Kjempefint. Og det aller, aller viktigste, det det siste setningen der nede. Jeg stolt av å jobbe i Nille. Altså, du kan da ikke jobbe et sted du ikke stolt av å jobbe i. Jeg er kjempegammel, så jeg rakk akkurat å begynne i det som den gang het Bergen Bank, før banken i Norge gikk konkurs i 1990. Jeg husker jeg var på selskap og sa at jeg jobber i bank.
Alle folk mistet jo sparepengene sine. Altså de som hadde investert i bankaksjer, de ble nullet. Folk tappte jo pensjonen sin og det som skulle være sparepengene for fremtiden. Jeg husker den følelsen av at det var flaut å si at du jobbet i bank. Du fikk masse spørsmål om hvordan bankene i all verden kunne oppføre seg sånn som de gjorde. Og bare nulle aksjene til folk, og så bare gå videre og tjene masse nye penger. Og den glemmer jeg aldri. Så det å få folk til å være stolte av å jobbe et sted, det er utrolig, utrolig viktig. Jeg kommer til å blæse den tiden min noe skikkelig i dag, altså, men det får bare være. Og alt dette som vi gjør da, det gjør en endring i selskapet, som gjør at vi tar en ny posisjon, at vi begynner med innovasjon. Det høres så fint ut med innovasjon, men det er egentlig bare utvikling. Utvikling av varer, utvikling av mennesker, utvikling av konsepter, utvikling av nye varekategorier som vi ikke hadde før. Og så er det det at de strategiske fokusområdene, de er veldig viktige for oss fremover. Og nå er det ganske dårlige tider, dere. Vi merker jo det, altså spendingen til folk er lavere, ikke sant? Jeg har noen venner som har barn, som veldig mange andre, og de bor i en helt ok leilighet i Oslo. Men som de sier, altså, renteøkningen spiser opp så utrolig mye av disponibel inntekt. Så det er mye mindre igjen til å bruke på ting for å gjøre det hyggelig. Men da kan jeg fortelle dere at telys på Nille er veldig billig, og du får sykt mye hygge ved å tenne noen telys. Det er ikke kostbart i det hele tatt, og plukker du med noen servietter også, så blir det enda bedre, ikke sant? Så det er liksom bare, og vi har 2 for 1 på veldig mye og halv pris på, og det er bare å gå og liksom bare finne, du får det så koselig, ja. Men det som er viktig nå er å holde strategien. Ikke begynne å hoppe og forandre fokus. Ikke begynne å gjøre masse nye ting fordi om du butter litt. Og for oss i Nille nå, vi har liksom hatt en kjempereise siden 2019, og det har gått riktig vei, og så flater det litt ut nå. Og da er det sånn, dere. Hvis du har opplevd noe vondt, noe som har vært dumt, da kommer denne redselen og følelsen veldig plutselig tilbake. Da kommer den styggen på ryggen og den ryggsekken plutselig smakk inn i hodet på folk. Og da er det sånn, å herregud, nå begynner det å butte igjen. Kanskje vi går ordentlig konkurs denne gangen? Vi gjør ikke det. Men vi må tåle å stå i det. Jeg kaller det å trø vannet. 2023 er det å trø vannet. 2024 kommer også til å bli litt vanskelig, men det skal vi klare. Men det som er viktig for oss, det er å holde strategien, holde motivasjonen, fortsette å bygge på kulturen, informere, fortelle, leve de små og store øyeblikkene. Det er spin-offen vår, dere, så det må dere huske. Små og store øyeblikk, og Nille, og hvor du skal gå hen når du skal få det fint. Og så er fremtiden enda mer bransjeglidning. Det kommer til å bli sykt krevende fremover. En av de tingene vi lærte under covid og etter covid, altså, når du har sittet på hjemmekontor lenge nok, så er det en euforisk opplevelse å dra på Rema 1000, Jytter Enebakk og handle mat. Altså, jeg trodde aldri jeg skulle komme dit, men sånn ble det. Og det som det viste da, er at vi mennesker, vi trenger inspirasjon. Vi trenger å se andre mennesker, vi trenger å gjøre ting sammen. Det er noe av det viktigste vi gjør. Og det er derfor jeg tenker at fysiske butikker har livets rett videre fremover, selv om alle snakker om at man bare trykker enter og ingen kommer til å gå ut og handle lenger. For det er ikke sånn. Vi trenger å få informasjonen. Og så vil jeg bare si med dette at Nille har Norges styggeste logo, og jeg har fått veldig mange spørsmål om, har du ikke tenkt å gjøre noe med den logoen der? Nei. Det kommer jeg aldri til å gjøre så lenge jeg jobber i Nille, og vet dere hvorfor? Fordi når dere går på et kjøpesenter, hva er det dere ser? Dere ser denne gule og svarte logoen, den lyser opp overalt, så det er ikke tvil om hvor Nille ligger. Takk for meg.